Hei sånn, i denne videoen her så skal jeg vise dere hvordan dere kan sjekke at dere, om dere har fått svar fra læreren deres på deres video som dere har lagt i Flipgrid. For å finne ut det så må jeg gå inn på nettsida som heter myflipgrid.com. Når jeg kommer inn dit så får jeg spørsmål om jeg logger inn med Google eller Microsoft. Vi har Microsoft-konto gjennom Socrates, så derfor så trykker jeg på der. Jeg kommer da til å få opp innloggingssiden. Jeg har ikke Socrates-innlogging på samme måte som dere, så jeg legger inn min e-postadresse, og passordet er lagt inn fra før. Jeg trykker på logg på. Her må dere logge inn med deres Socrates-adresse. Jeg kan jo velge å forbli pålogget, det kan jo være kjekt, så der trykker jeg ja. Og så kommer jeg inn på Flipgriden min. Her er de videoene som jeg har lagt inn. Jeg har lagt inn et par videoer på andre ting som vi har jobbet med. Men den som jeg spilte inn i dag, den ligger her. Og jeg ser det, at på, der det står feedback, så kan jeg trykke på view. Det tyder på at jeg har fått tilbakemelding fra læreren min. Her er den videoen som jeg har lagt inn. Den er jeg veldig fornøyd med. Og så står det her, watch video feedback. Det kan jeg gjøre. I tillegg så har læreren min skrevet noen ting her. Her står det, veldig bra, Ole Marius. Du har gjort alle oppgavene du fikk i dag. Jeg kan også se på en video som læreren min har lagt inn, og det gjør jeg nå. Hei, Ole Marius. Tusen takk for fin video. Jeg synes du har gjort en veldig bra jobb i dag, og det er tydelig at du har gjort alle de oppgavene som vi har lagt til i Teams. Følg med i morgen, så får du se hvilke nye oppgaver du skal jobbe med da. Det var en veldig hyggelig video fra den veldig snille læreren min. Når jeg har sett den, så krysser jeg ut der. Da vet dere hvordan dere sjekker tilbakemeldingen fra læreren.